Hallo. I dag har vi fått inn en bestilling på 6x6. Og da skal vi bruke Nordlog-saga vår. Da ser dere på kapsen min at vi bruker Nordlog i stedet for stil i dag. Og da blir det saging. Da skal vi hente en traktor. Vi finner en grov stokk. Vi har liggende slik borte her. Og så skal vi fyre den på saga. Vi har ikke gått gjennom saga enda. Jeg kommer til å gjøre det litt etterpå, etter vi hentet stokken. Da ser dere her ligger. Dette en furustokk som vi har drivet med. Som vi skal ta bort. Vi bytter med en granstokk. Bare kjapt sjekke så det er bensin her. Hvis ikke så må jeg ta med det. Ja. Full tank. Og olje. Det er noe olje der. Skal vi se så ikke er rent olje. Jeg har hatt litt problem med forgasseren. Det var ikke noe. Det er en Frontier OS23. Frontier fra, vi kjøpte fra Nordlog. Hotar, vi har skrudd av bensinkranen, ja. Hotar stokker opp til 59 cm i diameter. Vi skulle ikke prate om saga, men da har vi nå begynt, så da... Men da vet jeg at det er bensin og olje på. Så da kjører vi rød ut av bilen, så kjører vi opp i og henter traktor. Da er vi kommet oss til traktorlokasjon. Den står her. Skal vi se. Sånn. Da kipper vi inn i traktoren, og så stikker vi. Jeg bare lurer på, kanskje jeg skal ta med en henger. Den står like der. Det er greit å ta den med. Ja, vi har på henger. Utsikt. Ta med noen stropper.
Ja, men da kjører vi ned på Fryøyen og finner en stokk. Vi har noen supergrove furustokker her. Skal vi se om vi finner noen som passer saga. Denne her var jo 50 centimeter diameter. Det er jo akkurat det vi er ute etter. Og i toppen er en 39. Lurer på om vi bare kibber med den, ja, altså. Skal vi se hvor lang den er. Spørs om vi får sette frem med hengeren da, altså. Ta den opp og der. Slipp å kjøre så breit lass her. Da reiser vi og får den på saga. Snakkes det. Stokken på saga lagt. Det ble en svær rakker. Usikker på hvordan vi skal gripe han. Der. Jeg er noe usikker på om den går den her, men vi får se. Jo, den går vel. Nå har jeg lagt dem inn til denne og denne. Og så har jeg muligheten til å heve den. Heve den i minste enden. Fordi at den grøvste enden er 49. Hvis vi ser på den minste her, så er den 40. Da burde den egentlig, i teorien, da, gått opp halvparten, 4,5 opp. På rot. Nei, på toppen her. Toppen. Da har vi hevefunksjon der. Vi tar et par knepp. Vil den ikke bli med? Mye der da. Det får være bra. Viktig å huske å senke den etterpå. Det hender seg en glemmer. Så ligger den
inntekte her. Og så har vi hurtigfeste. Nei, det har vi ikke nå. Nå må det være firkantet. Kan vise deg etterpå. Den har vi festet. Festet oppi der med. Den ikke beveger seg noen stokken. Skal vi se. Der fester vi den. Skruer vi. Den er fast. Sånn. Da tar vi en, kan ta en gjennomgang av maskinen. Før vi begynner. Saga vi skal bruke i dag. Det som jeg sa i sted, jeg var nede på en tur. Det en OS-23 fra, ja det var Frontier da, men vi har kjøpt fra Nolog Norge. Det er vel nesten den minste utgaven av den. Men vi oppgraderte motoren fra 7,5 til 13, det er noe mener. Ti er det, ja, bra. 7,5 til 10. Kjørte vi på med. Det er ikke bare føreren som er tørst, vi må ha noen avkjøling på bladet. Nå har jeg tatt med litt fra litt råflott fra svingen hjemme. Slangen til kjølinga var ikke å oppdrive, så da kjører vi litt saktere og tar noen pauser. Ser hvordan det går. Skal vi se. Vi er på Saga. Så er det kjelstrammer, det er denne. Og da skal han ta den av her. Vi pleier på løsnen. Da vi går fra den, for å ikke ha spenning på Saga. Her har vi justeringer, hvis du snurrer på denne, så ser du her en tabell som du kan justere inn. Og det er jo gjerne, jeg er ikke helt oppdatert på den enda, men det er noe, den har jeg sett av meg inn i, men det viser i hvert fall på, men den er 28, da er det da er det 4 tom med litt overlapp. Altså 1 tom med overlapp. Tomspol. Ferdig tørka og høvla. Her dytten i gass. Nødstopperuter. Det er noen motor med oljetank, bensintank som vi viste i sted. Vi får ikke opp denne her nå. Det skal jeg gjøre etterpå. Vise litt hva som ligger under her, litt sikkerhet og sånn. Vi har skjøtet på, det er vel et 360 bål, som vi har skjøtet på med 1,20. Så det er 4,80 vi kan sage. Så her er det stokkestoppere. De er lett å skjære inni, det er vel spor etter sag på. Han er usikker på, jo her. Ser noe litt. Jeg mener det var den, nei her, her ser det. Her er det noen som har vært inne i. Noen har vært inne i der. Skal vi se. Nei, jeg må bare begynne å ta litt på toppen. Vi tok ikke elstart. Det var litt dumt. Vi må senke den for å få snorstartet den. Prøver vi.
planen min nå egentlig bare å ta av en fjøl. Det går an å tenke litt du går litt høyere, så kanskje du får en to-topp på neste kutt. Vi prøver det, vi går opp. Som en bølgeskur. Og jeg vet ikke nok om saging. Enda. Så da tenkte jeg å prøve å bytte blad. Kan være varme nå at jeg ikke får kjøling på bladet. Som gjør det. Få se. Ja. Det nok litt. Slitt det vi har på nå. Det nok ikke. Tvil om annet. Som de hører. Bryter. Da det en. Dette er sikkerhetsbryter, så hvis den åpner, hvis denne ikke står klem sånn, så stopper. Hvis den står sånn, så stopper. Stopper det. Som skjer her da. Vi løste litt. Nå skal vi gjøre det her. Bonus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Denne her må kanskje av. Den var jævlig stramt enda altså. 6, 7, 8, 9. 10. Nå begynner det å løsne her. Der da. Skal gjøre det her. Den sikkert skal denne. Dette er den. Det blir ikke noe kvasser etter bladet, ja. Sånn med det. Det blir nok helst dette. Må inn til kvetting. Jeg vet ikke kjøre så inn i metallet som gjør med den kukk ut. Thank you.
perfekt innstilt. Bladet flytter ikke. Da vi kjører den. Men da... Batteri. Da har vi snudd på stokken. Prøver å ta et kutt det. Men det er litt, det er noe mystisk her i dag altså, men... Vi får bare prøve å se om vi tar det på høvelen i stedet for da. Da tror jeg fant ut hva som var gærlig. Vi har på snorlog caps nå da. Kanskje vi får inn noen sponsorkroner også. Nå er det i hvert fall ikke noen bølger her. Og jeg tror saken var det at det er rett og slett reima. Denne reima her var blitt for slakk. Og da fikk den ikke nok fart på sagbladet. Så da gikk den og jobba. Siden den har den ikke fart, så vil den jo lettere ta og gå det. Denne her var glovarm, men nå er den ikke så varm etter denne turen. Denne her var glovarm. Jeg så at det ikke visste, men... Da er det nok dags at... få tak i en ny reim der. Med tiden. Så da er det i hvert fall slutt på bølgeskur, som de kaller det. Da har vi finnet problemet, og da går det an å sage litt. Da kommer snart Nordi Kristian hit og hjelper meg. Så, men jeg fortsetter for det.
Skal vi se hva vi fikk? Hva fikk vi? Her har vi oss. Ja, 4-tom og 6-tom. Perfekt. Vi bærer han bort. Det er ring. Her. Ja. Hei. Da er det ikke lang etter. Nå tar jeg seg to for å dra det også. Skal vi se? Det var bra vi fikk til disse to. Da har det vært i haket. Ja, det var nok oppsiden på sånne her. Ja, det var det. Og så er det 4-tom her, og 2-tom der, ja. Da får vi se en annen dag hva vi får ut av dem. Ja. Dette blir mye 2-4 da. Takk for at du så på, og snakkes vi i neste video.